Joo, joo. Nää. Sano noin. Tällä. Hei, hei. Han arbeider som journalist i en avis, som bruker et språk ikke så veldig mange kan lese. De fleste samer behersker ikke sitt eget skriftspråk. Samisk skriftspråk er nytt og uvant for mange samer. Det finnes få samiske aviser, og alle sliter med økonomien, men de har ansvaret for store geografiske områder. I dag finnes det 3 samiske aviser, 2 som skriver på samisk, og 1 som skriver på norsk. Disse kommer ut bare 2-3 ganger per uke. Det er få annonsører som er villige til å bruke penger på annonser i disse avisene, på grunn av lave opplagstall. Dersom samiskspråklige aviser skal ha en fremtid, så er vi helt avhengig av statsstøtte. På grunn av fornorskning så har vi få lesere. Det er veldig vanskelig å få bedrifter til å annonsere i Minneigi. Samer bor i 4 land, og Minneigi har som målsetning å bli en allsamisk avis med daglige utgivelser, uavhengig av rikenes grenser. Sápmi er et stort område, arealmessig. Med lite ressurser så er det veldig vanskelig å lage en samiskspråklig avis. Fra tid til annen utgis det også magasiner på samisk. I tillegg til aviser og magasiner finnes det samiske forlag som gir ut bøker på samisk.